dem sagt die Sicherungsboxen. Ui, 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 ui. Ja, danke schön. Herr Wunderbaum, mit mir komm ich. Og kona her det bra? Oi, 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 oi. Ti. 95-oktan, fjerne den gule hinden. Gusse, ble det noe for deg i går, eller? Hei, er pakka mi kommet? Nei, du kan ikke spørre Dankelsen, han tar seg en kobberstrekk. Det nemlig spesialbestilt et parti i Wunderbaum fra Tyskland med... Spesialduft, en blanding av girolje, polkagris og sommerkoteletter. Takk her. Skal vi se da. Ja. Det er med Wunderbaum som det er med blondiner, Tande. Jo ferskere de er, jo mer intens blir opplevelsen.